Hva er den til? Oh, den er mot kongler. Wohoi! Jeg heter Gunn, og jeg er en bie. Er du en ekte bie? Jeg kan fly med vinger. Det ser farlig ut. Det er ikke det. Wohoi! Kom, skal jeg vise deg. Skal vi møtes igjen i morgen? Ja, så klart.